wieder auf Schieferl. Achtung, gefährlich, abgefälscht, 1 zu 0. Und dann ist die Frage. Halle Finnwein. Hier um Stars hovedstaden i dag. Mange som har møtt frem. Breivik mot Brynnelsen. Ha på seg. Blant andre Sivert Mansverk i stallen i noen av kampene. Emil Breivik. Åh, får ikke... Leonie Kuzde. És ez itt sajnos helyzet, Fofana mellé megy. És megint nem. Fana kommer først på den, innenfor 16. Fotfullt av Jarue. Breivik prøver skudde!